Tyskland har forrige fredag omsider erkjent at de utførte et folkemord på Herero-folket og Nama-folket i Namibia på starten av 1900-tallet, under tiden da Namibia var en tysk koloni under navnet Tysk Sør-Vest-Afrika, og at de skal betale økonomisk kompensasjon. Jeg heter Kristoffer Lillehagen Hansen, og i dag skal vi i Fellesrådet for Afrika snakke med historiker, forfatter og professor emeritus i utviklingsstudier ved Oslo Met, Tore Linné Eriksen. Tore har skrevet flere bøker om Afrika. Den siste er Afrika, fra de første mennesker til i dag. Han har også skrevet bok om folkemord i Namibia. Tore, det er flott at du kunne stille på å snakke mer om dette. Takk skal du ha. Du kunne jo lagt til kanskje at jeg var med å stifte det som da er Fellesrådet for det sørlige Afrika i 1967, bare for å vise at man har det med voksne folk. Du nevnte denne boka jeg har skrevet om folkemord i Namibia, det 20. århundrets første folkemord. Den kom i 2007, og den er ikke da, handler ikke bare om folkemordet i Namibia, men det forsøker å sette det inn i et større perspektiv når det gjelder folkemordstudier. Det er på mange måter en kombinasjon av Afrika-studier og folkemordstudier. Fordi at i utgangspunktet, naturlig nok, så tok jo folkemordstudier sitt utgangspunkt i Holocaust, det tyske folkemordet mot jødene. Naturlig nok. Men det som har skjedd senere i forskningen og i tenkningen omkring dette, det er jo at det er blitt et mye større et globalt perspektiv og et koloniperspektiv, ikke minst. Fordi man kan jo se det slik at det som skjedde i Europa, selv i den ekstreme formen det fikk, og som ligger nærmere oss i tid, det er i et historisk perspektiv selvfølgelig noe som er unikt, men det er også mange fellestrekk. Og kolonialisme i seg selv er jo et voldssystem. Det bygger jo på okkupasjon i mange land, sånn som i Namibia, fordriving av folk fra jord og ressurser. Og det representerer en rasistisk overhøyhet, hvor noe av det som er grunnlaget i fascismen, nemlig at andre folkegrupper enn den ariske, blekansiktene, er mindreverdige. Undermennesker, som det heter i Europa, undermennesker, eller til og med et steg videre i Namibia, hvor de ble omtalt ikke bare som undermennesker, men som ikke-mennesker, ondmennesker, som på mange måter ble beskrevet som noe nærmere dyrelivet enn menneskelivet. Så det er liksom et bredere perspektiv. Man kan ikke sette likhetstegn, fordi det er jo meningsløst. Alle folkemord har unike trekk, men de har også fellestrekk. Og det er det som gjør at hele dette forskningsfeltet har flyttet seg betraktelig i de siste årene, også fordi at det er kommet historikere, for eksempel afrikanske historikere, latinamerikanske historikere, asiatiske historikere, som peker på at det som skjedde i Europa hadde skjedd i ulike former før, men det har det vært lagt lokk på. Ja. Det er et perspektiv. Et annet perspektiv også, før vi går mer spesifikt inn på Namibia, det er jo dette at kolonialisme er noe som var felles for de aller fleste, eller mange av de største europeiske statene, noen mindre også, som Belgia og Nederland. Det vil si at Tyskland i Namibia, som vi skal komme tilbake til, var ikke et så dramatisk forskjell fra det andre europeiske stater gjorde. Og det er viktig å feste oppmerksomheten, for det har vært lett når vi snakker om Tyskland og Namibia, å tro at dette er et helt spesifikt tysk særtilfelle, fordi vi leser historien slik at vi kjenner til det som hendte i Europa senere. Og da er det veldig lett å se, Tyskland skilte seg allerede den gang ut, det er noe med Tyskland, med mentalitet, eller vold, eller rasisme. Og i det ligger det jo en slags sånn, det er mange som ønsker å se det sånn, i andre europeiske land, nettopp fordi at man da frikjenner seg selv, og gjør Tyskland til et særtilfelle, til en spesiell vei. Ja, ved å gjøre Tyskland til liksom at folkemord er noe som er spesielt for Tyskland, så får man fokus fra sin egen kolonialhistorie. Det er et ganske sånn grunnleggende tema i tenkningen omkring dette.
Det interessante jo selvfølgelig at altså Tyskland, Nazi-Tyskland, fascismen i Europa, skilte seg jo ut fra for eksempel Norge eller Storbritannia da, eller Frankrike. Men det skilte seg jo ikke dramatisk, det tyske kolonialismen skilte seg jo ikke dramatisk fra andre europeiske lands kolonialisme. Det er et grunnleggende trekk som det er viktig å minne om, og derfor så kan man like gjerne si at når man er så opptatt nå av å forklare liksom tysk historie, så er jo et like interessant spørsmål, og kanskje mer utfordrende for folk som jobber med disse feltene, det er ikke hvordan autoritære, totalitære regimer som Nazi-Tyskland eller Stalin-Russland for den saks skyld, begikk uhyreligheter, krigsforbrytelser og folkemord, men hvordan kunne europeiske stater som på hjemmebane regnet seg som demokratiske og liberale, som for eksempel Storbritannia, hvordan kunne de gjennomføre krigsforbrytelser, massaker og forbrytelser mot menneskeheten? Det er jo en mye større utfordring, og den er jo interessant, men den har mange veket tilbake fra, og den spiller liten rolle for eksempel i våre skolebøker. Så mye liksom om det grunnleggende perspektivet, om Tyskland som et særtilfelle eller ikke et særtilfelle. Og så har jeg også lyst til å nevne, siden boka mi ble nevnt, den er fra 2007, så er det en namibisk som heter Kapombo Kachivena. Han bor i Norge og har gjort det i veldig mange år. Han er namibisk. Han forteller i denne boka som heter Mama Pene, jenta som gjennomskuer folkemordet. Det er en levende beretning om bygger på det hans bestemor har fortalt. Begge hennes foreldre, bestemors foreldre, ble jo begge drept under folkemordet. De tilhører den gruppa som vi omtaler som hereror. Og dette er en overlevering av muntlige tradisjoner, om fortellinger av de som ikke bare sittet i arkivene, men som har opplevd dette, og som har levd med sårene etterpå, og som selvfølgelig av den grunn også har vært opptatt av at dette ble kjent av andre som folkemord. Men det forteller også, jeg har lyst til å si at Katrinas bok er så viktig, også fordi den forteller at selv om folkemordet utryddet tre fjerdedeler av de folkegruppene som vi kommer mer tilbake til, så er det ikke slik at hele deres kultur eller historie eller levemåte blir utryddet. De overlever har jo ført videre kulturelle trekk, samhold, fellesskap som jo nettopp skapes blant folk som har vært utsatt for, sånne, for slike uhyreligheter. Og at man ikke skal si at alt ble liksom fjernet. Og derfor er det jo motstanden har levd videre, kravene om erstatning har levd videre, og det ligger også til grunnen for den diskusjonen som vi har i dag. Det er veldig lett å gjøre det, selvfølgelig var de offre, men de var jo også de som gjorde motstand, og det var de som har holdt dette levende gjennom minner, såreminner, gjennom kamp for å lege sårene. Så dette er ikke bare et slags forskningstema i akademikken. Det dreier seg om livet til de som har overlevd, og som viser styrken ofte. Styrken, utholdenheten i hererofolkens kultur og språk. Det var en kanskje litt lang innledning, men jeg tror det er viktig. Fordi, ja, det er viktig å få med seg tingene. Ja, fordi mange ikke kjenner til dette, og det er lett nå, som jeg ser egentlig til de som skriver om dette i massemedier også, at det er rett å gjøre dette til et veldig sånn spesielt tema, som ikke har denne, de breie, store rekkevidden når det gjelder forståelse. Nei, for jeg tenkte på, før jeg skulle spørre litt om Tyskland som kolonimakt, så er det jo, når det gjelder folkemord, så noen av de mest kjente, så allmenn kjente, så altså åpenbart holocaust, altså jødeutryddelsen, folkemordet Rwanda, Kambodsja, Srebrenica,
Hva tror du kan være grunnen til at det ikke er folkemordet i Namibia ikke er så allment kjent? Har det noe med å gjøre med at det er såpass at det er lengre tilbake i tid, eller? Det kan være selvfølgelig en medvirkende forklaring, men det er også slik at folkemordet, det osmansk-tyrkiske rikets folkemord mot armenere i de siste årene under den første verdenskrigen, er jo et åpent og viktig internasjonalt tema som diskuteres. Men jeg tror nok det har å gjøre med at i tysk historie så har det som har skjedd etterpå har liksom overskygget dette. Men det er også slik at det har vært en motvilje i Tyskland for eksempel også til å erkjenne det så lenge, fordi dette ville få konsekvenser som vi kommer tilbake til når det gjelder krav om det. Ja, ikke sant. Nå er det også slik at begrepet folkemord, det er jo egentlig et slags juridisk begrep. Det er jo slik at forbrytelsene under kolonitida er jo mange. Og man snakker om massakrer, man slo ned opprør, massakrer, krigsforbrytelser, rasistisk begrunnede massedrap, og rasistisk overhøyhet, som jeg nevnte. Så det finnes jo. Men og i mange land så var det jo mange flere som mistet livet eller ble drept som følge av europeiske kolonialismens forbrytelser. Men i forhold til folketallet så står jo Namibia fram. Men folkemord er dermed en spesifikk juridisk begrep, og det kan man diskutere hvor viktig er det å snevre det inn på den måten der, men, og jeg er ikke så opptatt av å snevre det inn på den måten der, men ser helheten i kolonialismen. Men det er likevel fordi det finnes en internasjonal folkemordskonvensjon fra 1948, og den har stilt opp en rekke kriterier for hva som defineres i folkerettslig forstand som folkemord. Og hvis man leser gjennom de kravene, eller det som der stilles opp for at noen skal betegnes med folkemord i rettslig forstand, så svarer Namibia nøyaktig til alle de. På en måte kan det, og derfor så var det også slik at noen år senere i 1954 så var det en ekspertkommisjon som FN oppnevnte, som så på historiske folkemord, og de hadde jo ikke noen, og for dem var det helt naturlig å regne folkemord i Namibia som et folkemord. Og i juridisk FN-konvensjonsforstand. Og der så skulle man jo ha ventet at det ville utløse de vanlige kravene om krigserstatning eller erstatninger til de folkegrupper som ble berørt. Og det er det man ikke har sett her. Det er også slik at den som regnes som, skal vi si, folkemordforskningens pioner, og som lagde begrepet folkemord, satt sammen av et latinsk og et gresk ord, Rafael Lemkin, som var polsk jurist av jødisk bakgrunn. Han, i hans etterlatte papir, ufullførte arbeidet, så ligger det veldig klare, kan man si, arkivene, veldig klare føringer og beskrivelser av tysk kolonialisme i Afrika. Og det er jo dette som gjør folkerettslig at spørsmålet om forhandlinger, formelle erstatninger er gyldig. Så man skal ikke si at alt som ikke er, kan kalles folkemord, det er ikke interessant i kolonihistorien. Og man kan heller ikke si at bare fordi det er et defineres som et folkemord, så er det i en helt særklasse for historikere. Så er jo disse juridiske definisjonene ikke så viktige. Men vi ser på omfanget, på virkningene, hvor mange som blir rammet, hva kolonisystemet var. Men det er likevel, folkemordstudiet er en egen forskningsdisiplin som springer ut av et folkerettslig begrep. Når det gjelder Tyskland som kolonimakt, så er det naturlig at man ikke forbinder Tyskland først og fremst med kolonialisme. Og det har litt å gjøre med to ting. Det første er at Tyskland har jo
ble fratatt koloniens første verdenskrig 1914-1918, som jo startet som en slags europeisk stammekrig, ble jo etter hvert en global krig, fordi alle de krigførende maktene, de sentrale av dem, jo var kolonimakter, og dermed så ble store deler av verden trukket inn i den første verdenskrigen. Og den handlet jo, dette var jo en rivalisering mellom imperialistmakt om herredømme i verden, om avgang til markeder og ressurser og råvarer, og områder for plassering av militære baser og havner og kontroll over verdenshaven. Og av den grunn så ble jo da, etter Tysklands nederlag, så ble de tyske koloniene da fratatt dem og delt, ikke for at de skulle bli selvstendige, men for at de stedet skulle havne inn under Frankrike eller Storbritannia. Og det var det som skjedde etter den første verdenskrig, hvor da det som heter Tysk, den gang het Tysk Sør-Vest-Afrika, de ble da lagt inn under Storbritannia, men Storbritannia, skal vi si, outsourced, eller da delegerte dette ut til Sør-Afrika, som jo alle den gang selvfølgelig var et rasistbasert samfunn. Og det var en slags belønning for at det var hovedsakelig hvite sør-afrikanske tropper som under verdenskrigen rykket inn i Namibia og på mange måter da beseiret den tyske kolonimakten. Slik at det gjør jo at etter 1819 så var ikke da Tyskland en kolonimakt i Afrika eller i Asia. Den andre grunnen er jo at Tyskland ikke var noen dominerende kolonimakt, fordi de kom senere inn i det som er kalt kappløpet om Afrika, som også var et kappløp på samme tid om resten av Asia, som ikke var kolonisert enda. Så det heller ikke noe afrikansk tertifelle, men et generelt imperialistisk kappløp. Og Tyskland kom jo senere inn i bildet naturlig, fordi Tyskland var en ny stat. Tyskland ble jo først en stat, samlet stat, i 1871. Og hadde andre oppgaver i starten med å konsolidere den nye statsdannelsen og vokse fram som en selvstendig stat. Det tok en tid, så de kom liksom senere inn i kappløpet. Men, og det betyr at store deler av Afrika var jo i og for seg allerede før det såkalt kappløpet om Afrika på 1870- og 1880-tallet, var jo allerede underlagt kolonimaktene. Algerie i Nord-Afrika var jo en fransk koloni, et av de mest brutale kolonisystemene vi kjenner til, allerede fra 1830-tallet. I Sør-Afrika så hadde jo først hollandsk og så brittisk kolonialisme, var jo allerede dominerende. I Vest-Afrika var brittiske og franske handelsselskaper og deres etter hvert tropper og som kolonialismens forløpere var ikke plass. Ja, og det som da var igjen på en måte. Ja. I Vest-Afrika er det ikke tilfeldig at områder som Kamerun særlig ble en tyske koloni. Der var det allerede i Vest-Afrika en del tyske handelsselskaper, eller før de ble tyske, så var det handelsselskaper fra Bremen og Hamburg og sånn som var på plass. Men det som da var igjen i det sørlige Afrika, var det som ble sett på som hadde minst interesse, nemlig det som i dag vi kjenner som Namibia, det store området. Det ble jo sett på hovedsakelig som et ørkenområde, hvor det ikke var noe spesielt fruktbar jord som kunne lokke folk til å slå seg ned, og slå afrikanerne ned. Og det var heller ikke kjent på det tidspunkt at det var viktig mineralforekomst. Namibias enorme diamantforekomster, som gjorde det til en så viktig, et viktig krigsbytte, ble jo først oppdaget i 1908 i områdene. Så, og Tanzania, eller Tanganyika da, på navnet, det var en slags kompromiss, fordi Storbritannia hadde tatt Kenya og Uganda,
og Malawi som naboland, og Portugal hadde nabolandet i sør, altså Mosambik, og det som grenset inn mot Vestløn og sånt var jo knyttet inn mot Belgisk Kongo. Så det som da på en måte var igjen her, det var Tanganyika, men det var ikke bare et kompromiss gjennom kolonimakten. Her hadde allerede det tyske koloniselskapet og handelsselskapet under en av de verste, mest voldelige og beryktede gangster innenfor kolonialismen. Karl Peters hadde allerede vært på plass der og gjort krav på Tyskland. Så dette var det som på en måte var igjen, eller som de mente de hadde et krav på. Namibia var jo da et område som hadde veldig ulike, skal vi si, økonomiske eller ressursmessige og befolkningsmessige variasjoner. Det er jo slik at bosetting og hva folk produserer for å leve er jo helt avhengig av ressursgrunnlaget. Og der er det slik at områdene i nord i Namibia er relativt begrenset i størrelse og på grensa til Angola. Det var jo et tett befolket område med fruktbar jord og nedbør nok til å drive en kombinasjon av åkerbruk og kveldrift. Og fordi de her, Ovambo-talene, forskjellige Ovambo-talene grupper, fordi de bodde tett, så var det også større forskjell mellom rik og fattig, og det var en makthavn, skatt og verneplikt, og det var ganske sterke kongedømmer, som også var militært forberedt. Og den delen av landet tørte Tyskland aldri å bevege seg inn i. Nei, ok. Det var først under den første verdenskrigen, de sørafrikanske troppene, som beveget seg i nord og slo ned motstanden fra Ovambo-talende folkegrupper. Forutsetningen for en slags statsdannelse eller sterk kongedømme med en overklasse, forutsetningen for det er jo en tett bosetting. Så folk ikke drar andre steder fra når de kreves til verneplikt eller skatt for å holde opp et statsapparat. Det er en veldig viktig institusjon som man klarer for av de namibiske folkegruppene. Det var folk i de sentrale og sørlige områdene som ble utsatt for dette folkegruppet. Ja, for du er på Herero og Nama-folket. Kan du fortelle litt mer om hvordan de levde før og hvordan folk det? Ja, det er også slik at dette er de to folkegruppene som du nevnte, Herero-befolkningen og Nama. Befolkningen, de som igjen selvfølgelig var inndelt i forskjellige undergrupper og sånt, men hadde et kulturelt språklig fellesskap. De var de to gruppene som utsatte folkemord. Det var altså ikke bare, det var et folkemord i Namibia, men det var liksom ikke staten Namibia, eller kolonien Namibia. Og det er litt viktig i dagens diskusjon, som vi sikkert kommer tilbake til. Er det staten Namibia som styrer befolkningen som helhet, som skal ha disse økonomiske bidragene eller unnskyldninger, eller er det de folkegruppene som ble sterkest berørt? Herero-folk var på det tidspunktet den av de to gruppene som hadde størst befolkning, ca. 1000, tenker jeg. Men de bodde i det sentrale området i Namibia, ofte som også ligger i et slags høylandsområde, hvor klimaet dermed var bedre for europeerne, og det ønsket å slå seg ned et sted. De levde hovedsakelig i form av spredt bosetting, kvegdrift. Særlig da av kvegdrift, som gjorde at de trengte ganske store beitemarker i karrige områder for å kunne livnære seg. Altså at hver familie trengte store områder fordi man flytter kvegflokkene etter årstiden, etter hvert som beitemarkene blir nedslitt. Og de var altså avhengige av ganske store områder
som hvor det fantes vannhull, som det jo ikke var så mange av. Så det var helt nødvendig hvis jord og beitemarker ble fratatt dem, sånn som det Tyskland gjorde da tyskere begynte å bosette seg der, fra 18, særlig 1890-tallet, så ble hele livsgrunnlaget deres fjernet. Det er altså ikke slik at bare at de ble som i andre land, at man utbyttet de som produserte kakao i Ghana ved å gi dem lavere priser i verdensmarkedet, men hvor folk ble værende på egen jord. Det var ikke den type kolonialisme. Det er en særegen type kolonialisme som ofte er kalt for setterkolonialisme, eller litt misvisende, for det var ikke bare at de bosatte seg der, men de var jo okkupanter, tyskerne som kom, og de var fordreid folk fra jorda deres, tok jorda deres. Derfor er ord som sånn bosetting, er jordokkupasjon, er et bedre ord. Og når da flere tyske kom etter hvert, og de kom flere og flere inn mot århundreskiftet, så ble jo da livsgrunnlaget fjernet fra befolkningen. Og det er klart at da, det slike settlige kolonier, der er jo da de fleste av det vi kaller folkemord, ble jo begått her. Og vi ser det samme i Algerie, hvor danskmenn og andre europæere okkuperte jorden. Vi ser det i Kenya som en slik koloni, og dagens Zimbabwe, det gamle Sør-Rhodesia også, og til dels Angola og Mosambik. Det vil si de områdene som har det til felles, at det var nødvendig med en væpnet frigjøringskamp for å få til avkolonisering. Fordi det var ikke mulig å ha noe kompromiss. Jorda kunne da enten eies av tyskere, eller sørafrikanere, eller europæere i Kenya, eller av lokale folk. Det er dette som også gjør liksom Sør-Afrika til et så spesielt viktig område, fordi folk ble drevet inn i disse karriereservatene, og dermed var det nødvendig med en væpnet frigjøringskamp. Så derfor er denne type kolonier terskelen for at de som har statsmakt, kolonimakta og militærmakt, terskelen for at de går et steg videre i retning av å fordrive befolkningen, og i siste omgang da utslette den. Den terskelen er jo da på en måte lavere i områder hvor det er forutsetning for at europæer skal bo der. Forutsetning for at de skal ha beitemarker og vannhull og kvegdrift, for det var ikke andre måter europæere heller kunne holde seg livet på i de områdene. Det var ikke nok nedbør til at man kunne ha et åkerbruk, og jorda var karrig, og det var store områder. Dette skapte jo da naturlig nok her den dramatiske kampen om ressurser, om beitemark rundt veg. Litt lenger sør, Nama-folkene, som ikke var så stor, kanskje 30.000, de levde i områder som var faktisk på mange måter enda karriere. Og dermed var det altså ikke kveg, det var hovedsakelig sauehold. Og sau kan jo bevege seg over store områder, det måtte de gjøre. Jeg har jo besøkt disse områdene noen ganger, og det er helt utrolig å se hvordan sauene for å beite nesten løper for å nå fram til den neste grastusten, før de liksom omkommer av sult. Og at det er en slags sånn nesten rørende kamp om den økologiske balansen, hvor mye energi skal de bruke på å løpe for å finne gras i forhold til det behovet som da oppstår for å finne føden. Så dette er de grunnleggende forutsetningene for deres form og en ganske spredt bosetting, selv om det altså var et kulturelt fellesskap og ulike høvdingskikk som ble sett på som befolkningens ledere. Dette er liksom bakgrunnen, og når vi da kommer inn ved århundreskiftet, altså inn mot 1900-tallet, så skjedde det en økt tysk tilflytting. Og de tyskerne som kom hadde altså ikke med seg noen jord hjemmefra. Det ble flere tyskere, og mer jord de tok, jo viktigere mente Tyskland også det var å styrke militær- og politiapparatet og rettsapparatet, fordi med okkupasjonen fulgte mer motstand. Og det vil si at befolkningen ble rammet stadig hardere, og de innså jo naturlig nok
både vanlige folk og deres ledere, at hvis dette fortsatte videre, så var det dette en dødsdom. Dette var en dødsdom over et folk allerede, før det som kalles folkemordet, hvis grunnlaget for deres eksistens ble fraløpet. Og at grunnlaget for å holde på sin kultur ble det. Det er også, og samtidig så, som flere tyskere kom, og militærapparatet ble skrudd til, politiapparatet ble skrudd til, så kom, ble også behovet sett fra tysk side større for rasistiske lover, som gjorde forbudt for regjeringer i sentrale områder, og samlet flere organisasjoner. Det var raserovgivning, hvor enhver form for motstand mot kolonismen, eller enhver form for motstand, fordi Herero ble jo da når det ble fratatt jord, så var ikke det bare for europæere da ønsket jord, men hva skulle europæere med den jorda hvis de ikke hadde arbeidskraft? Hvis de ikke hadde landarbeidere, eller folk som gjetere, eller folk som tjener. Så det denne doble siden ved denne settekolonismen, som vi kjenner til fra Sør-Afrika. Rasistiske politikk som det nå kjenner fra flere kolonier i Rwanda, skjedde, gjorde belgierne lignende ting? Ja, ja, nettopp. Slik at dermed så ble det jo veldig tydelig at enhver, en sånn, skal vi si, opptrapping med at enhver mer jord som ble tatt, jo mer motstand ble det, jo hardere ble utviklingen. Og det var inn i den passen man befant seg, i tillegg til at Tyskland også begynte å bygge jernbanen fra kysten og innover til de sentrale områdene, og det tok mye jord og gikk over folks både beitemarker og steder som kulturelt var viktige for folk. Og det er litt uklart hvordan selve, ja, og det hadde vært flere kriger underveis her for å få til dette, men Tyskland hadde da slått ned opprør, og, som man gjorde alle steder, men tidligere da hadde slått ned opprørene militært og bevarte kontrollen, og dermed gikk ikke videre til å utslette befolkningen, sånn som det skjedde nå. Ja, hva var det som gjorde at man fikk at nå skal vi gjøre dette forferdelig forbrytelsen, og hva er det som kjennetegner som gjør at dette her er et folkemord, og ikke massakre, eller hva at man kan kalle det? Jeg tenkte nok ikke tyskerne at nå skal vi gjennomføre dette voldsomme, brutale folkemordet. De sa at nå skal vi gjennomføre lov og orden, og nå skal vi bringe sivilisasjonen til Namibia, og nå skal vi sørge for at de har gjort de som har brukt dem på en fornuftig og sivilisert måte. Denne desperate situasjonen som da flere herrer og namer stod opp i etter underskiftet, den var også, må jeg nevne kort, forverret av et forhold til, nemlig at dette var i slutten av 1890-tallet, dette var en periode hvor store deler av Afrika, til Afrikas horn og nedover til sørspissen av Afrika, var rammet av en kvegpest som av i mange lokalsamfunn 70-80-90%. Samme i Tanzania for eksempel, eller i Kenya, eller i Sør-Afrika. En pestkatastrofe som var kjent, denne pesten var kjent i deler av Europa og Asia før, men hadde ikke kommet til Afrika, så de var ikke forberedt til immune. Kom til Afrika gjennom italienske tropper som hadde med seg kyr, som de landsatte da i krigen mot Etiopia på midten av 1900-tallet. Og det vil si at situasjonen ble enda mer desperat, og forskjellen vil stå mellom europæere og afrikanere, fordi at europæere, de kunne lage innhegninger, karantene, etter hvert vaksinasjon. Slik at forskjellen i muligheten til å holde kveget sitt i livet ble også så dramatisk illustrert. Det startet litt uklart akkurat hva som utløste det, som er det ofte, men det er helt klart at innenfor ledende, skal vi si, øvende skikt i å lede innenfor ledende folkene, så var det nok klart at det ikke så annet ut av en å reise seg til motstand. Alternativet var ikke å leve som før, alternativet var nettopp den sikre utrydningen gjennom sult og tørst og manglende beitemarked.
Når det opprøret startet, så er det riktig som du nevnte, så satte Tyskland etter hvert inn, hentet militære styrker. De var ikke helt forberedt på dette, for ingen kunne forestille seg blant europæere at afrikanere i motstand organiserte seg og til dels var væpnet på forhånd. Det ligger jo i den rasistiske nedvurderingen at man blir veldig overrasket over at offrene i stand til å gjøre motstand. Så de led faktisk, til å begynne med, så led de tyske troppene nederlag med flere anledninger. Og det tror jeg nok også litt viktig med tanke på at de gikk videre til en mer sånn dramatisk undertrykning etter hvert folkemord, det var at de hadde en slags sånn såret stolthet. Altså Tyskland hadde jo mye, på det tidspunkt, mye av sin identitet knyttet ikke bare til den rasistiske, skal vi si, hybris eller overmot, men også til den militære kulturen. Liksom. Tyskland hadde jo rundt seg i Frankrike, den tyske hæren, og særlig de gamle aristokratiske familiene, liksom, så var hæren veldig viktig grunnlag. Så det var sjokkert, du kanskje litt sånn ydmyket av de tapene de pågikk i starten? Nettopp. Ja. Og ofte er det jo slik at mange av de voldsomt forbrytelsene springer ofte ut av en ydmykelse, og de følte seg rasistisk og militært, to av grunnbjelkene, bærebjelkene i den tyske journalismen, følte de ble såret. Så ble det da hentet inn tropper. Det tok litt tid for de kunne komme ned og gå i land i Namibia. Og det vi da ser er at i enkelte deler av året så samles jo da flere på samme sted, hvor det er vann for eksempel. Og her var det da en større ansamling av hereroer i et spesielt område. Sentrale øst i landet. Og da satte Tyskland inn tropper som på en måte omringet hele dette området med en sterk liksom, militær kjede som gjorde det umulig for folk her å slippe unna. Og da, når så mange var samlet på ett sted, da ble det jo lettere for Tyskland med sine moderne våpen å avlive mange. Hvor folk bodde spredt, så var jo det vanskelig. Mm. Så militært var dette i 1904, såkalt Batenberg, vannfjellet, det viser jo at det var et område med vann, det var det store slaget på en måte, som Tyskland så på, som det store slaget som skulle tilintetgjøre på en måte. Men en del klarte å komme ut av denne omringningen, men den eneste stedet hvor det var en svakhet i denne kjeden, kanskje var det med hensikt av tysk side, det ledet inn mot ørkenområdet. Vi befinner oss da her i de østlige delene, som går da inn i Kalahari-ørkenen, som er grensa over til Botswana, som den gang var det britiske Botswana-landet. Og en del flyktet inn i disse områdene, eller, for de hadde ikke noe annet sted å flykte, eller de ble bevisst drevet inn i disse områdene. Og det ser vi senere i rapporter fra den tyske generalstaben, offisielt, at dette var et ønskemål fra deres side, å drive folk inn i ørkenen, hvor de døde da av sult og tørst. De ble drevet for å dø. Ja, de fulgte etter dem, og jagde dem liksom, til hvor folk samlet seg ved et vannhull og avlivet dem, i tillegg at mange da, døde av selvfølgelig sult og tørst, da sparte jo tyskerne på en måte ammunisjon på den måten. En del kom over til Botswana. Og det er en av grunnene til at en del herero tradisjoner, språk, sanger, religiøse ritualer, fortsatt ble holdt i livet med de som kom over til Botswana. Og er eget samfunn i Botswana gjennom kolonitiden og til dels i dag. Så var det slik at de som da ikke døde eller ble drept, men som hadde klart å komme seg til andre deler av landet, eller i og for seg var de områdene hvor de kunne holde ut en stund, der ble de rett og slett hentet ut derfra av Tyskland, og plassert, og dette er viktig, de ble da, de overlevende, de ble da plassert i
konsentrasjonsleir. For første gang ble ordet konsentrasjonslager et ord i det tyske språket. Det fantes på engelsk under Sør-Afrika-krigen ved årsskiftet, det som kalles krigen, altså den britiske interessekrigen for gull. Men der var det jo slik at selv om det var voldsomme tilstander og mye sykdom i leirene, så var hensikten med dem var jo å sørge for at sivilbefolkningen ble konsentrert på et sted, så de ikke kunne gi støtte til de som førte geriljakamp rundt omkring i landet. Altså å konsentrere høres i seg selv, liksom man konsentrerer befolkningen selv. Men nå betydde ordet konsentrasjonsleir, konsentrasjonslager, betydde utgjørelsesleire. Det var til inntilgjørelsesleire kombinert med arbeidsleire. Det gir jo sterke historiske andre assosiasjoner når du sier ordet konsentrasjonsleir. Ja, men det er det. Her er det de riktige assosiasjonene på dette feltet. For det var ikke bare å konsentrere folk, holde dem unna krigen, holde dem under kontroll, men det var tilintetsgjørelse eller fernichtung det handlet om, og det handlet om til dels også arbeidsleire, det var jo også konsentrasjonsleire i regimen også, slavearbeid, og her ble jo da en del i konsentrasjonsleire, ble hentet ut i perioder for å utføre arbeid på jernbanen, eller være med å bygge hovedstaden Windhoek, eller som sexslaver for de tyske soldatene. Så dette er en rimelig betegnelse hvor assosiasjonene er helt på sin plass. Og hvor mye av, skal vi si, repertoaret, man kan se på det som en slags øvelse for det som kom senere. Det betyr ikke at det som skjedde i Nazi-Tyskland senere ikke ville ha skjedd om det ikke hadde vært kolonisme i Namibia. Det er til folkmord i Namibia en urimelig historisk betydning, men for folk som bodde der, så var det jo ikke så veldig viktig hva som skjedde i Europa senere. Så dette, og derfor ser vi da at når, og vi ser også et annet fellestrekk når vi snakker om konsentrasjonsleir, og det var jo medisinske eksperimenter. Nok en ting som gir veldig assosiasjoner til konsentrasjonsleir under andre verdenskrig, Mengele og din. Ja, vi nevnte Mengele. Det interessante er jo at Mengele ble jo utdannet i, først ble instituttet for rasehygiene på 1920-tallet i Tyskland, og den som da var leder av det instituttet, og som skrev grunnboka i rasehygiene, som det ble kalt, den boka som Hitler mer eller mindre drev avskrift fra da han satt i Landsberger fengsel og skrev Mein Kampf, han heter Eugen Fischer. Han ble senere den første nazi-innsatte rektor ved universitetet i Berlin. Hans store avhandling var fra Namibia. Og var veldig opptatt av særlig å vise hvordan folk som hadde blandet herkomst, altså både av svart og hvit, var liksom dette begrepet bastarder, som var hans hovedbegrep. Han var også med på å skrive de første tyske raselovene fra 1935, Nürnberger-lovene, som var de som brukte begrepet bastard, og det var da etterkommerne, etter afrikanske soldater som hadde vært i okkupasjonsstyrken i Tyskland, på fransk side, under krigen, og tyskere. Så det er kanskje den direkte linje fra biskoporten. Ja, Fischer er en direkte linje. Ja. Og det er jo et annet trekk som hører med til det også er jo at Tyskland var jo veldig stolt av det de gjorde her. Ikke da bare rett om herre, men Namer som kom noe senere med i oppgjøret og sluttet seg på en måte til regjerendes oppgjør, fordi de regnet at neste runde var dem. Og hvor stort sett det samme andel av befolkningen omkring 80% ble utryddet. Der er det jo også slik at vi har bilder. Tyskland var stolt av dette, og det er en forskjell fra Nazi-Tyskland. Da var det mange etterpå som sa dette visste vi ikke om. Ja, ikke sant. Hadde vi gjort noe?
Dette var noe som til dels ble holdt skjult, det var noe som Tyskland ikke ønsket å vise frem. Men her var det jo stolthet over det de gjorde. Det var stolthet over hva Tyskland utredet, og stolthet hva vitenskapen kunne utrette. Og derfor ser vi for eksempel, jeg har sittet i mange kvelder og ja, til dels netter også i arkivene til det tyske koloniselskapet, Deutsche Kolonialgesellschaft, og sett bilder og postkort fra den tiden. Her ble det laget postkort som tyske soldater sendte hjem til sin kjære, og se her, henger det, har vi hengt afrikanere. Se her, pakk, og et veldig kjent bilde, jeg bruker mange av disse bildene i boka min, se her, det bildet av tyske soldater som pakker ned i kasser afrikanske hodeskaller, etter at andre afrikanere på konsentrasjonsleire var blitt tvunget til å skrape huden av hodet og pakke dem ned i hodeskaller, som så skulle sendes til såkalt forskning i Tyskland. Det en helt ekstrem rasisme. Det minner meg om lynsjinger i USA, der man også tar fri fra skoler og samler kroppsdeler og sånt, hvor du har en sånn iver. Ja, det var interessant. I arkivene til universitetet i Freiburg ligger det et brev hvor nettopp denne Eugen Fischer sendte et brev til den tyske koloniadministratoren, koloniguvernøren i Namibia, og sa at han ikke hadde noen muligheter til å dra på feltet med noe, men kunne han sørge for at han fikk tilsendt et visst antall buskmannpeniser. Det ligger der ikke. Andre forbindelseslinjer som vi snakker om, det selvfølgelig altså den ekstreme rasismen, det å definere på etnisk grunnlag noen som skal utredes, ikke bare militært. Men der er det essensen i folkemord. Det er essensen i folkemord. Ja. Og man har jo vært veldig opptatt når det gjelder diskusjonen om Tyskland, så er det noen som folkemordsfornekter eller benekter, og som sier at ja, hvor er liksom det ene dokumentet hvor Hitler gjør om dette, og helt vanvittig krav og forestil, som om vi ikke forelegger folkemord uten at det ligger en skriftlig ordning. Men i Namibias tilfelle har vi det. I Namibias tilfelle har kildene et dokument som da i ettertid er blitt kalt for fernichtungsbefel, altså ordre om å utrydde fernichtung, om å utrydde Nama og hele befolkningen. Det ligger i en ordre som da kalles da tilintetsgjørelse eller utrydningsordre, som er utformet av den som da var øverstkommanderende for de militære styrkene, general Lothar von Trotha. Hvor han sier da, altså på tysk heter «Ich glaube das die ganze Nation als solche vernichtet werden muss». Jeg mener altså at som folk, som nasjon, als solche, i seg selv liksom, i kraft av å være det, skal utrydes. Og det interessante er at hvis man ser på denne, som vi nevnte tidligere, denne folkemordskonvensjonen fra 1948, så står det om utrydding av folkegrupper as such, som folkegrupper, og det er akkurat det, fra ordet, fra den tyske ordet, als solche, i kraft. Ok, ja. Så det ordet der, det er liksom direkte det samme begrepet. Det ligger i denne ordet, og det ble jo ikke lagt skjul på det. Og det ble jo etter hvert også, selv om folkemord ikke fantes, det ble jo kalt da for pasifisering. Det var det vanlige kolonibegrepet med krigsforbrytelser, og når vi slo ned motstand, det var jo pasifisering, skape ro og orden og fred, liksom, i landet, kolonifreden, hans kolonika. Det er foreligger der, og vi ser også da i den rapporten etterpå, som jeg nevnte, som generalstaben utformet i 1907, i ettertid, en slags sånn rapport om hva de hadde gjort, så understreks det veldig, så det til og med at fordrivingen inn i Omaheke-ørkenen, tror du, var med på å fullføre det de tyske troppene hadde startet med i sin krigføring.
Og vi ser etterpå, mens det etter 1945 ikke var noe utbredt øvelse i Tyskland og hylle naziregimet, eller være stolt at folk fortalte seg dette var jeg med på, eller noe. Eller skrev liksom, eller fortsatte å synge nazisanger i skolen og sånn. Det var ikke noen utbredt øvelse i Tyskland etter 1945. Men i Tyskland, under og i etterkant av dette folkemordet, så har vi eksempler på enorme mengder med skolebøker som hyller det, heltebøker, memoarer, sanger, skuespill, bildealbum, lysbilder, frimerker. Alt som kunne løfte dette fram. Og det var jo til og med også i den tyske riksdagen i 1906-1907, var det en debatt hvor venstreopposisjonen, sosialdemokratisk eller sosialistisk opposisjonen, motsatte seg økning i militærbudsjettene for å fortsette kampen i Namibia. Og da ble det en stor diskusjon som endte med at rikskansleren oppløste riksdagen og gikk til valg for å få oppslutning i befolkningen om dette. Og siden hererene ofte da gikk under navnet Hottentotter i gamle dager, og i Torbjørn Egrens barnesanger, om så ble det valget de gikk ettertid under navnet de Hottentotten Val, og med da et enormt overveldende flertall for høyrefronten som rykket fram ved det valget, som man kan si at det er et ekstremt tilfelle, sjelden tilfelle av at det vi nå kaller da folkemord ble lagt ut til en slags folkeavstemning ved valget og endte med en overveldende flertall for de partiene som stod fremst og ledet Tyskland under folkemordet og kolonialismen. Det er et helt sånn, et rasistisk og rasebesatt Europa på den tiden. Altså. Ja, og det, når folk sier det er ikke, man kan ikke sette likestegn mellom Namibia og Tenerife og sånn, så er jo dette eksempel, det kan man jo ikke sette likestegn, for et likestegn var jo, hadde vært, om det var blitt skjult i Namibia, da ville det vært likt. Og det ville vært likt dersom man i Tyskland, i et demokratisk Tyskland, hadde hatt folkeavstemning, for eksempel. Et annet trekk som er ulikt, og da nærmer vi oss jo liksom noen av den aktuelle situasjonen, det er jo at mens det var ganske opplagt etter den andre verdenskrig og etter naziregimets fall, at Tyskland skulle idømmes krigserstatninger. Det var en ting som det nesten sånn kom videre på, for at i forhold til andre, altså det andre store folkemordet hans, Holocaust, ja, de påtok seg ansvar og betalte erstatning, både, der tror jeg også det er betalt til etterkommere, etter Holocaust direkte. Hvorfor har det tatt så lang tid å innrømme Namibia? Og til staten Israel. Som ble sett på, eller mente selv å være direkte etterkommende. Ja. Og senere også har det ikke vært mangel på tyske offentlige, ikke bare beklagelser, men unnskyldninger og ønsker. Mea culpa. Og sånn, med Polen for eksempel. De som er så gamle som meg husker jo et sånt kjent bilde hvor Willy Brandt, tysk rikskansler, da står på kne foran et monument i Warszawa og legger en krans og ber om unnskyldning til det polske folk. Så det er vanlige måten å gjøre det på. Her har altså ikke dette skjedd. Og en av grunnen til det er jo selvfølgelig at her dreier det seg om, skal vi se, så går det med tida hvor nå. Jeg har okay, da bruker vi litt mer tid på dette. Ja, det var fint. Det er jo slik at kolonialismen er jo i europeisk historie ikke sett på som en forbrytelse. Selv om fra 1960 i FN så kom jo FN med vedtaket om at kolonialisme ikke var folkerettslig tillatt. Og i enkelte tilfeller, for eksempel apartheid-regimen, ble jo FN i 1973
gitt betegnelsen forbrytelse mot menneskeheten. Mm. Men den europeiske polarismen har frikjent seg selv. De har kunnet si at okay, noen ting var litt uheldige, og noen ganger var det for mye bruk av vold, og noen ganger gjorde vi ikke nok for å hjelpe folk. Men stort sett så har den europeiske offisielle holdningen vært at dette var veldig sammensatt, og det var gode sider og dårlige sider, og det er vanskelig å være imot noe for andre, og mye har vi begynt å være stolt av, og tross alt så fikk vi opp i vanlig fransk og engelsk språk, men det, så det er et særtilfelle. Men det helt klart at dette har, kan ikke, det kan ikke bare kalles rasistisk, fordi at rasistisk ville det vært om man nektet å be om unnskyldning til jødisk befolkning, staten i seg. Det ville også vært rasistisk hvis man gjorde det. Men det gjorde man jo. Så rasisme betyr, når det er en begrunnelse her, så er det fordi det er rasisme som er rettet mot afrikaner. Som jo er en mye lengre og mye mer brutal bærebjelke i det man kaller den vestlige sivilisasjonen. Og det er jo ikke slik at det har vært mangel på dette, på krav om det fra Namibia, og etter hvert, i hvert fall de siste, ja, skal vi si, 40 årene som jeg har jobbet med dette i hvert fall, så har det vært et krav fra solidaritetsbevegelser og progressive kretser i Tyskland selv om dette. Men det har vært benektet. Og mens det altså da i Tyskland har lenge vært forbundet som en slags kriminell handling med straffansvar om man benekter holocaust eller folkemord rettet mot jødene, mens det jo har vært en offisiell begrunnelse eller forklaring at det ikke var noe som kan kalles det i koloniene, og det er jo en dramatisk kontrast som igjen ser at det enkelte afrikanere og andre fra det globale sør har sagt at det var liksom først da Hitler gjorde i Europa det som europeerne gjorde i andre verdensdeler gjennom flere hundre år, at dette på en måte ble et tema. Det har vært slike krav og med flere internasjonale konferanser, FN-konferanser om rasisme i Durban i 2001 for eksempel, ble det tatt opp fra namibisk hold, og da sa den daværende namibisk utenriksminister Theo Ben-Gurion veldig klart at dette er en rasisme, det er en forskjellsbehandling av en rasisme. Og det som ble sagt faktisk tydelig på det tidspunktet, det var 20 år siden, fra tyske utenriksminister, var at vi vil ikke på noen måte avgjøre en erklæring som kan legges til grunn på krav om erstatning. Det ble sagt indirekte at det var det det handlet om. Så det er snakk om type, at du vil ikke si noe som kan utløse juridiske forpliktninger om erstatning. Tror du det har en grunn også i at når du gjør det, så setter du en presedens som andre kolonimakter da må forholde seg til Storbritannia, Portugal, Frankrike? Ja, og Tyskland i andre kolonier. Og Tyskland i andre kolonier. Det er et opprør i den sørlige sentrale delen av Tanzania, akkurat på samme tid som i Namibia, og hvor det bodde mange flere mennesker og bodde tettere, og hvor de som ble drept i kamp, og de som døde av sult og sykdom, fordi de ble drevet vekk fra jorda og matvarelagene konfiskert, det kan dreie seg om 300 000 mennesker. Så det er, da åpner man opp for en helt annen folkerettslig krav og erstatning. Da er det ikke noe som Tyskland kan vurdere selv om de vil eller ikke. Men da er det rettslig forpliktet til det. Og ja. Folkerettskommisjonen har ikke noen foreldelsesfrist. Det er særkjennet folkerettskommisjonen fra 1948. Det som det har vært enkelt i tilløp i 2004 var den tyske utviklingsministeren i Namibia. Og ba liksom, i kristendommens navn om en slags tilgivelse. Men uten at de sentrale ordene ble brukt. Nå har det da vært, fra 2015 i hvert fall, har det nå vært direkte, eller vært forhandlinger mellom, på offisielle forhandlinger med representanter fra namibiske regjering,
Men også da har omfattet en god del flere sentrale representanter fra befolkningen av Sverige. Og en del av det, og det er også slik at dagens president i Namibia, Hage Geingob, og til en tredje folkegruppe, Damare, som også ble utsatt for store, mye angrep og folkemordet. Og det samme gjorde Sandfolk, det som vi kalt Tyskland i gamle dager også, ble også utsatt for masse drap. Men da har det vært disse forhandlingene. De har da vært sett ifra talspersoner for befolkningen, sett på som ikke legitime rettmessig, fordi det er et stat-til-stat forhold. Og ikke et forhold mellom den tyske staten og de folkegruppene som ble berørt. Og når det har vært misnøye med det fra enkelte deler, altså enkelte deler av befolkningen, for de er jo også representert i partiet SWAPO, som er regjeringspartiet, lederen for forhandlingene fra namibisk side har selv en herero-bakgrunn, og vi hadde besøk i Oslo for ikke så mange årene siden, også med et seminar på Holocaust-senteret på Bygdøy, av Peter Katja Bovili, som da var president i nasjonalforsamlingen, og tidligere planleggingsminister, svag kollega, universitetsrektor, som også kommer fra samme folkegruppe. Så det er ikke slik at det er en entydig befolkningsgruppe, men det er klart at mange i denne folkegruppa, de er klar over at fordi de er så få igjen, så er det jo en mye mindre andel av befolkningen i Namibia, og dermed har lavere påvirkningsmuligheter og politisk deltakelse ved valg. Og det er også slik at SWAPO av historiske grunner, fordi at mye av kamphandlingen foregikk i nord på grensen mot Angola, så var det slik at folk med da Ovambo, som er flertallet av befolkningen, eller omkring halvparten, har vært det dominerende lenge innenfor regjeringspartiet SWAPO, men ikke utelukkende, men de har hatt et sterkt tyngdepunkt der av disse historiske grunnene. Og dermed så føler mange i denne befolkningsgruppa, og i en viss grad med rette, at de ikke har hatt den samme innflytelse over forhandlingene. Og det er jo også på mange måter illustrert da, ved selve den avtalen som nå er undertegnet, og en tekst som er tilgjengelig og lett forståelig. Her er det da veldig klart at fra tysk side, og dette er et kompromiss selvfølgelig, men det er en avtale som begge partene, Namibias regjering og den tyske regjeringen, står bak. Her er det gjort veldig klart at dette ikke det beløpet som utbetales her, som ikke er all verdens, altså 350 millioner kroner i året i 30 år, i noe i forhold, hverken til kraven eller rettmessighet eller en rivende. Hvordan skal du noen gang kunne betale oppreisning eller noen form for erstatning for sånne forbrytelser? Det er ikke mulig. Nei, men erstatninger som er knyttet liksom til både erkjennelse av folkemordet og til erstatning for naturlig tanke sett fra store deler av befolkningens side, det vil jo være å ha en radikal grunnleggende jordreform, fordi det er jo slik at etter at folkemordet ble gjennomført og Tyskland så ble det som kolonimakt, så overtok det Sør-Afrika og apartheidstyret, og det gjorde at jordeiendomsforholdene, hvor de hvite eide mestparten av jorda, og særlig enda mer jord etter at foreldrene ikke fikk lov til å eie jord. Det kom lover etter folkemordet, og sa at herero har ikke lov til å eie jord. Så det er liksom noe av kravet, men derfor har jeg gjort veldig tydelig at dette er ikke en erstatning som følger av at det har begått et folkemord. Det er, som det står, her står det rett og slett at Tyskland utifra en slags generøsitet, som en slags gest, er det uttrykket som er brukt, som en slags gest for å vise sin forsonende holdning, gjør dette av sin godhet. Men det er altså da langt fra det som i hvert fall jeg synes er en helt burde vært et resultat. Det som er særlig viktig.
Jeg skal spørre om, for at jeg leste at, at hvite i Namibia utgjør nå i dag 6,4% av befolkningen, men allikevel eier 70% av dyrkbar jord. Du har jo mange eksempler der tidligere kolonimakter fremdeles utøver stor innflytelse og kontroll, både gjennom myk makt og hard makt over sine tidligere kolonier, spesielt kanskje eksempel Frankrike i Vestafrika. Hvordan har forholdet mellom Tyskland og Namibia vært frem til nå? Ja, altså etter en stor del av Tyskland dro jo fra Namibia da det ikke lenger var en tysk koloni. Og deres jord ble jo da overtatt av sørafrikanske storbønder. Sørafrikanske, ja. Slik at en veldig stor del av jorda som eies i dag av hvite eies av sørafrikanere. Okay. Det var færre tyskere igjen. Det kom i mellomkrigstida, var det jo den tingen. Men så kom det etter 1945 av en av grunn, kom det en del tyskere tilbake. Ja. De kunne holde i live det tyske språket, tyske gatenavn, tysk skole som eksisterer i enkelte av byene, hvor de kunne møtes i noen sånne ølbuer og feile Hitlers fødselsdag og sånn, og ha sine tyske festivaler. Så selv om det ikke er så mange, så har de satt sitt preg. Da jeg var i Namibia, da begynte med selvstendigheten i 1990, samtidig som 1. mai, den nye regjeringen, SWAPO-styret, holdt sin liksom, samling på idrettsdagen og litt utenfor byen, med taler og røde flagg og SWAPO-flagg og glede over selvstendigheten, som vi kom 21. mars, ja, det året. Så hadde den tyske etter det befolkningen, de hadde da et sånt stort stevne i en park midt i byen, som var en slags sånn øl- og pølse- og hornmusikkfestival, og hvor de da kåret liksom prinsesse av Tyskland mennesk. Og det var altså, for meg var det perverst, men det var da, og midt i den parken så sto det da et monument til ære for tyskere som hadde slått ned folkene, og særlig slått ned den gruppa i sør som ble ledet av en kjent stor person i namibisk historie, Witboy, og hans direkte etterkommer var da vicepresident i den nye Namibia. Og på høyden liksom over byen var den store rytterstatue, Der Reiter von Südwest, hvor tyskere samlet seg, som var hyllest av tyske soldater til hest. Og gatebilder av tyske navn. Sånn sett kulturelt og gjennom presse og sånn, så har de satt sitt preg. Men Tyskland har ikke hatt noe annet for enn at de har hatt Namibia som et av sine samarbeidsland for bistand. Og etter hvert for turisme. Tyskere som vil komme og besøke de steder hvor bestefar deltok i krigen. Og en spesiell interesse, store strømmer av turister som er ornitologer, som er fuglekikkere, som har vært en viktig del av tysk imperiekultur. Men det som nå skjer er på mange måter bare en forlengelse av det. Altså en bistandsforlengelse. Og ikke noe som er et oppgjør som er knyttet til folkemord. Dette gjør det ikke som erstatning. Det står i avtalen ikke nok at mye av disse pengene da, skal regjeringen bruke til jordreform og infrastruktur og sånn i de områdene. Men det er altså ikke en forsoning. Dette er en stat-til-stat-avtale. Forsoning bør gå flere veier. Det bør være slik at man ikke da bare, sånn som da president Steinmeier, som skal reise og holde tale i parlamentet i Namibia, hvilket en del av etterkommerne etter folkemordet synes er en slags fornærmelse, så lenge det ikke er unngått en slik oppfylt erstatningskrav. De synes det, men det som ville vært like naturlig, som nesten ingen har diskutert, er, burde de ikke også denne presidenten holde en tale i den tyske nasjonalforsamlingen? Å fortelle om hva de har gjort, bevisstgjøre om det, skape et grunnlag for forsoning mellom folk.
i Berlin har jo et enormt museum og holocaustmonumenter og sånt, for å minne befolkningen om hva vi har vært med på, hva som tysk historie. Tilsvarende minnesmerke burde jo være i Tyskland, som er kolonier og Namibia. At det en forsoning mellom folk, og ikke en slags sånn bisamtale mellom to stater. Det altså langt fra det som ville være rimelig, og det langt fra en forsoning mellom folk. En bistandstraktat mellom to stater. Så det har veldig sterke begrensninger, og jeg forstår veldig godt mange av dem som i dagens Namibia synes at dette på langt nær det som burde vært oppførsel fra en avtale som de mener at regjeringen ikke burde inngått i denne formen. Men for regjeringen det jo selvfølgelig viktig. Det to grunner til at det likevel viktig. For regjeringen det viktig å ifra få disse pengene i en økonomisk krisetid og under en pandemi, så 350 millioner kroner jo et visst beløp. Men det håper jeg også på den måten at de får dette ut av verden, liksom. Fordi det har jo vært et spenningsfelt mellom de deler av befolkningen som var utsatt på folkemord og regjeringen. Men jeg tror ikke det, jeg tror det stadig tvert imot. At det kommer til å la de sårene være fortsatt åpne. Og det som sagt langt igjen, for dette en del av den tyske befolkningens innsikt. Å kalle det en gest ut fra godhet er en helt, helt historisk sammenlignet med hva man har gjort i andre tilfeller. Og det det som gjør at det både likheter og ulikheter med Nazi-Tyskland og kommunismen, og det stor ulikhet i måten man har bearbeidet denne historien på. Så debatten ikke slutt, den ikke, den rett og slett, men dette kan være selvfølgelig et lite sånn varsel til andre kolonimakter, kanskje. Men det helt klart at Tyskland har ikke her operert på egen hånd når de har unngått formuleringer og krav som kan utløse erstatning. Så jeg har to spørsmål til deg, bare sånn oppdatt her, angående hva du tror, for du nevnte inn noe for andre, hvilken betydning eller signaleffekt dette kan ha for andre. Jeg vet ikke hvor mye ansvar Belgia har tatt for forbrytelser i Kongo under Kong Leopold, så du nevnte Frankrike, Algerie, og så mindre ting, politisk attentat mot Thomas Sankara, Cabral, Lumumba, altså lista lang. Nei, altså den grunnleggende holdningen har jo vært selvfølgelig at i og med at kolonialismen i Afrika var et slags europeisk kollektiv, det var en felles europeisk del av historien. På samme måte så jo også måten man betrakter på nytida på etterpå, har veldig klare fellestrekk på tvers av kolonimaktene, med en helt åpenbar statlig offentlig holdning og unngå noe som kan gjøre krav på erstatning. Men samtidig så det også slik at innad i alle de tidligere kolonimaktene, så det også sterk opinion, ikke minst blant yngre, blant folk som har vokst fram gjennom solidaritetsbevegelse, gjennom kamp mot rasisme, som forsøker å drive fram dette. Og det kommet noen unnskyldninger og beklagelser, men det har ikke vært for kolonialismen som system, men det har vært for noe hvor det har vært helt umulig å tildekke eller dekke over spesifikke uhyreligheter. Et eksempel på det. I Storbritannia ble det anlagt en rettsak fra de som fortsatt var overlevende etter den britiske krigføringen mot Kikuyu-folk i Kenya, så sent som på 1950-tallet, under Winston Churchills siste statsministerperiode, som jo hadde kampen om jord der også. Der vant de fram i rettssalen i London i 2013, men det handlet om, og som man ba om unnskyldningen for, statsministeren, og det ble gitt visse erstatninger for, det var for offrene for spesifikt angitt tortur. Altså det som var dokumentert som tortur, ikke som kolonialisme. For kolonialisme regner man med en vanlig del av europeisk historie, men man liker ikke å bli minnet om at det også representerer tortur, så det beklager man.
Det jeg tror det viktig i den forstand at det vil bli vanskelig, tror jeg, for den strømningen som nå i en del europeiske samfunn, altså en mer rasistisk, ytre høyre bevegelse som på gang, vanskeligere for dem å skjønnmale kolonialismen, som jo et av deres prosjekter. Dagens statsminister Boris Johnson har uttalt under et statsbesøk, jeg tror det var et statsbesøk i et afrikansk land, at vi har all grunn til å være stolt av koloniperioden. Dette ikke noe vi skal be om unnskyldning for. I Frankrike var det først et flertall i nasjonalforsamlingen for noen år siden om at skolebøkene skulle gi et positivt bilde av Frankrike i Algerie. Det var et flertall i parlamentet, men det kunne presidenten ikke godta av det, vet du. Men slike spørninger er det. Ytre høyrebevegelsen i Frankrike, altså Defens til nasjonal front, vokste jo fram franskmenn som hadde vært med i krigen i Algerie for å være stolt over sin innsats. Det er slike strømninger veldig sterke, hvitvasken på noe av kolonialismen og sånn. Det er en slags sånn kulturkrig fra ytterhøyre og rasistisk folk. Jeg tror at det som tross alt med alle de begrensninger som jeg har nevnt, alle de svakhetene og de til dels groteske misforhold som ligger i denne avtalen, er med på og kan være et instrument for de som vil arbeide videre i denne kampen, for historiekampen, for å få til dette. Og der øker bevisstheten og kan være motvekt, også innenfor skoleverket. Lærere kan nå se til dette, mens det jo har vært flere forsøk, altså i Storbritannia for noen år tilbake ble det nedsatt under en konservativ regjering, ble det nedsatt en komité ledet av en reaksjonær imperialisthistoriker, Niall Ferguson, som har bøker hundet ut på norsk også, han eller norsk tv-serie som er vist i Norge, som ledet den, og som er kjent for den som vil rehabilitere kolonistyret. Så i denne kampen om historien som foregår, så mener jeg at selv om vi i Namibia har disse svakhetene, og med rette kritikkverdige, så kan det internasjonalt være et signal som gir styrke til de som bekjemper revisjonismen, historie, hvitvaskene og dyrking av de gamle interessiske idealene. Sånn sett er det viktig, så det er et blandet tema, det må kanskje være mitt siste ord. Som alle andre historiske fenomener, så har det ulike sider. Ja, da kan vi sikkert si oss fornøyde der. Tusen takk for at du kunne stille opp og snakke dette. Jeg har jo en som gammel lærer en biologisk klokke på 2x45 minutter. Ja, ikke sant. Tore Linné Eriksen, historiker, forfatter og professor i Emeritus utviklingsstudier. Boka di, Det første folkemordet i det 7. århundre, Namibia 1903-1908. Den ligger gratis ute på nettsida di, Tore Linné Eriksen. Sånn at alle som har lyst til å lese mer om dette her, kan gå inn og se den der. Det er jo veldig bra. Takk for at du kunne stille opp. Bare hyggelig. Lykke til i arbeidet i fellesrådet. Takk for det.